Ja, da har vi rukket gått 50 meter fra veien da, som Django. Og her lå rådyra på kjøret. Her lå det. Og så vidt det var litt blod ned igjen. Så sprang det ut uten at jeg rakk å gjøre noe som helst. Jeg tørs ikke å slappe hoen her eller. Så vi får vel prøve oss å gå da. Det vi kan i Django. Vi får vel prøve det. Men klarer jeg å oppføre deg ordentlig da, Django? Tror du det? Det! Sitt! Sitt! Jeg bare håper at jeg sprang ned mot elva nå. Og gikk over veien igjen. Hoppa vel. Vi prøver oss litt da. Vent! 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 Django! Vent seg! Her er det dukt da. Her er skudd og dukt. Hvor er det igjen nå? Vent! Vent, Jango! Thank you.
har du virkelig klart det. Neste av sporet nå. En dalk. Ta det med ro. Sitt. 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 Nå. Ta det med ro. Han er sporet. Nei, slapp av. Slapp av.
Vent da. Ta med ro. Rolig. Det er bra. Ja, nå er det bra, Django. Ja, nå har det. Django. Nå er det bra. Nå er det bra. Opp. Ja. Vent da. Det er rolig nå. Rolig. Rolig. Ja, bra nå, Django. Da fikk vi tak, ja. Etter en 700-800 meter. Hei, Django. Hei. Django, hei. Hei. Django, bra. Hei. Ja, det er jo. Jeg vet ikke hva jeg fikk med av denne sekvensen her, men jeg er i hvert fall ferdig nå. Og det var bra, vet du. Ja, det var bra, gutten. Ja, du trenger ikke å nøte bare den der nå. Vi har tatt deg. Det, vi har tatt deg. Vi har tatt deg. Det. Slapp av. Vi har tatt den. Du er veldig flink. Men du er så ivrig. Ja, du er så ivrig. Du dreg meg nesten gjennom marg og bein. Du dreg meg nesten gjennom marg og bein.